Hei, Julie. Ville bare si deg at Aksel Brott har blitt dårligere. Han skulle, som du kanskje vet, inn til ny behandling, men han ble for dårlig. Nå er det snakk om at han kanskje ikke klarer seg gjennom natten. Han har familien sin her og sånn, men jeg tenkte kanskje du ville vite det.